Hei, velkommen til en ny video igjen. Takk, vær så god. I dag så tenkte jeg at det skal bare handle om hud. Så jeg har ikke på meg sminke, bortsett fra at jeg har noe på leppene. Det har jeg alltid. Så dere ser meg uten noe på leppene noensinne. Da kan dere tenke at et eller annet, nå har det skjedd noe, nå er det noe gale. Oi, er det litt sånn backlight fra det vinduet, faktisk. Og siden det handler om hud, så har jeg... på min favoritt selvbrunner til hudet. Jeg skal vise det med en gang. Fordi at ofte så føler jeg at selvbrunner er veldig tettere igjen på ordene mine. Sykt irriterende. Jeg finner en som ikke gjør det. Skal jeg avsløre hva det er? Ja, jeg får gjøre det. Men dette er faktisk den eneste. Det er Glød Sophie Elise Face & Body Sub 10 Mousse i fargen Dark, som jeg bruker. Denne. Har en sånn nydelig kokosnøtt-lukt. Men det er den eneste jeg kan ha i ansiktet mitt. Fungerer helt supert og gir meg en kjempefin glød og fin farge som dere kan se. Jeg har jo jobbet mange, mange år innenfor skjønnhet og hudpleie. Establishing ethos right away, bare som får gjort det. Og det jeg erfarer er at folk... med tørr hud, de kommer inn, de sliter med huden sin, eller egentlig folk med alle typer hudproblemer, de sliter med huden sin, og så er det noen ting de ikke er villige til å betale for å gjøre med huden sin, som kanskje vil gi dem det resultatet de har lyst til å oppnå. Så jeg tenkte at i denne videoen så skal jeg gå gjennom min hudpleierutine, for jeg har egentlig litt tørr hud. Hva jeg gjør for å holde den fuktet, og hva du må investere i, hva du må være villig til å gjøre hvis du virkelig, virkelig vil ha fuktet hud. I will give you the tips. La oss begynne med rens. Jeg bruker akkurat nå Vaso, heter den fra Shiseido, Quick Gentle Cleanser. Dette her er en sånn gelé-type rens. Og så inneholder den honning, så den lukter egentlig ganske godt. Men jeg synes, for å være helt ærlig, den er ikke optimal. Jeg skal bruke den opp, det skal jeg. Men det er ikke den beste rensen jeg har vært borte i. Og for de som har tørr hud, jeg elsker å bruke en litt sånn melkete, eller kanskje en oljete rens først. Jeg personlig liker å dobbeltrense, så jeg renser først, kanskje optimalt sett. Ikke akkurat nå, for nå har jeg ikke det. Men først så vil jeg ha renset med en oljerens. Massert godt, fått alt av, og så tatt det av med litt lunkent vann, og så gått over med en sånn type som dette her, en mer skumrens, kan du si. Og, jeg har skikkelig lyst til å anbefale dere Sensai sin renseserie. Jeg har vært borte i så mange renser nå, men jeg tror aldri jeg har funnet noe som er like bra som det. Det er en helt sinnssykt nydelig renseserie, og de har en nydelig sånn milky soap, som jeg anbefaler hvis du er litt tørr. For det at regel nummer 1, ikke bruk sminkeservietter. De tar så hardt på huden, de tørker bare ut, de tilfører ikke noe fukt. Og liksom regel nummer 1, over der igjen, helt ærlig. Ja, det ble litt tullete med det regel nummer 1, det er at ikke bruk en rens som du ikke skal skylle av. Det er bare helt totalt tull. Alle renser skal skyldes av. Du skal ikke ha noe igjen på huden din. Og det er veldig mange som bruker micellarvann og tenker, åh, jeg trenger ikke rense det av eller noe sånt. Nei, slutt med det. Hvis du har lyst på en fuktet hud, bruk ordentlige renser. Invester i det. Min anbefaling til deg, prøv Milky Soap fra Sensai for eksempel, eller noe i den gaten som er litt mildt og godt og fuktighetsgivende på samme tid som det renser. Ok. Da går vi videre til neste. Akkurat ved tiden nå så bruker jeg ikke toner. Det er ikke alltid jeg føler at toner gir meg noe. Selv om du bør balansere pH-verdien, men du kan gjøre det med å bare vente litt. Så jeg bruker ingen toner. Men, og nå kommer hemmeligheten virkelig til å fukte optimalt. Det er serum. Serum trekker dypere ned i huden enn en vanlig krem. Og det som er så typisk, det er at folk kommer inn og sier, å, jeg må ha en tjukk krem, jeg er så tørr, jeg må ha en tjukk krem. Du kan godt kjøpe en tjukk krem som legger seg på overflaten av huden din, og ikke trekker ned og fukter i dybden. Du kan gjøre det, men det vil ikke hjelpe deg in the long run. Så aller først, det første jeg tar på huden min, etter jeg har renset,
Da skal jeg altså gjøre det første steget for å tilføre fukt, og da bruker jeg Elixir Cosmeceuticals. Elixir Cosmeceuticals. Elixir Cosmeceuticals. Elixir Cosmeceuticals. Ok. Ja, whatever. Elixir Niaktil 4%. Denne her, for det første, så er denne 100 ml. Denne her. Den er 100 ml. Og den koster, jeg tror den koster sånn 900 kroner, men den varer i en evighet. De fleste serum som du får, de er jo 50 ml, men den er 100. Det er en gelé som tilfører fukt, motvirker fine linjer, reduserer porer, beroliger huden og gir glød. Og det som er fint med denne her, det er at det er egentlig niacinamid, som er hovedingrediensen. Og den tilfører fukt, men den hjelper også huden å holde på fukten, og det er det som er viktig for meg. Jeg vil ha produkter som gjør at jeg holder på fukten hele dagen, helt til kvelden jeg skal legge meg igjen. Og denne her er faktisk kjempefin hvis du har akne, hudormer eller rosacea. Kjempefin hvis du har litt urenheter. Og jeg må si at det tok meg litt tid. Det tok litt tid for huden min å bli vant til den. Den er litt sånn som en rødvin. Du liker det ikke i begynnelsen, men så drikker du mer og mer og mer av det. Til slutt så begynner du å bli vant til smaken. Og før du vet ordet av det, så liker du det kanskje. Og sånn er det med den. Den er som en rødvin. Prøv virkelig, jeg anbefaler det. De selger den på hudpleie, klinikker og salonger og sånne ting, så du får ikke tak i en sånn typ på Kickstarter. Det gjør du ikke. Og så kommer vi. Dette elsker jeg. Et serum i seg selv er ikke alltid nok. Du kan bruke dobbelt serum, og det er det jeg gjør. Det er det jeg gjør for å få den ultimate fuktopplevelsen, det er at jeg bruker et serum først, og så bruker jeg et serum oppå der igjen. Og en regel er vel egentlig at du tar det tynneste først, så for eksempel den Elixir her, som er en veldig, veldig lett gelé, da tar du den først, hvis det er det letteste du har, og så tar du et tjukkere serum oppå. Og hvis du har et helt sånt, veldig mange serum heter noe med sånn watery og essence og sånn. Står det, da tar du det aller, aller først. Så alltid begynn med den letteste væsken, og så bygger du deg opp. Så nummer to, jeg bruker over der igjen som et dobbelt serum. Det er Kiehl's Hydro Plumping Retexturizing Serum Konsentrat. De har ofte veldig lange navn, disse her. Og jeg kan si at den Niaktil, den passer jo basically for alle, men dette her er en litt mer sånn, dette er et enda mer anti-aging produkt, for det han gjør, den har, den har så god konsistens. Den er helt magisk i konsistensen. Denne her skal liksom bare legge seg ned i linjene, og bare oversvømme dem med fukt. Og jeg tuller ikke når jeg sier at han gjør det. Han legger seg litt sånn som et lag, han kjennes nesten litt sånn silikonbasert ut. Han er jo, ja, ikke tenk så negativt, men at han bare legger seg opp i linjen, og så bare smoother han hele huden ut. Den er helt, helt fantastisk. Det er et helt nydelig fuktprodukt, inneholder glycerin og shiso leaf extract. Det vet jeg ikke hva er engang, så det er greit nok. Så min regel nummer to eller tre, husker ikke helt hva antall vi er på, det er at hvis du virkelig ønsker fuktet hud, invester i serum, invester kanskje i to serum. Så kommer vi til det siste steget, eller det er faktisk det neste siste steget. Jeg bruker jo øyekrem også, så jeg skal gå kjapt gjennom det. Dette er Clinique All About Eyes. Jeg tror dette er en prøve. Jeg har faktisk en helt egen video om øyekremer, som jeg kan lenke under her. Den er litt gammel da, men jeg pleier å legge øyekrem bare sånn rett under her. Det var godt. Denne Clinique All About Eyes er veldig fin faktisk. Yes, så det var neste siste steg. Og da kommer vi videre til det siste jeg tar på huden, som det selvfølgelig er en krem. Og her varierer jeg veldig, veldig mye for den beste fukten, den beste opplevelsen, det beste for min hud, variasjon. Ofte så kan du føle at huden blir litt sånn mettet på ting, så jeg pleier å switche det litt opp fra kveld til kveld. Så det første jeg skal vise dere, det er faktisk et nytt niacinamid-produkt. Den er fra Kix, den heter Retexturizing Niacinamid Treatment 8 hour, og denne her, det som er greiene, det lysner jo og jevner ut hudtonen, så du skal jo helst ikke bruke på en måte, du skal ikke ta denne på og så gå ut i solen liksom, sant? Det blir litt feil, du må bruke solbeskyttelse. Men denne her, den er faktisk, det står i beskrivelsen at den er fløyelsmyk, og det er den virkelig, og den lukter så godt, og den er kjempedeilig. Så du tar den på nesten litt sånn som en nattmaske, 1-2 ganger i
uken. Og den inneholder også litt C-vitamin og E-vitamin. Og sykt nok, mens, akkurat mens jeg lager denne videoen, ser han på 30% på Kicks. Så han koster vel nå bare 139 kroner. Så jeg skal faktisk lenke den nede her, for det er det han totalt 100% verdt. 139 kroner for denne her, og den er dødsbra. Den mangler korken, men sånn er det. Og jeg må jo si at siden dette her også er niacinamin, så bruker jeg ikke den som regel sammen med den eliksiren. For det er jo begge to inneholder samme ingrediens. Det som jeg bruker mest til vanlig, det som på en måte er min go-to, det er denne her fra Kiehl's. Ultra Facial Cream, 24 Hour Daily Lightweighting Hydrating Formula. Ja, de har veldig lange navn. Men hvorfor bruker jeg denne? Jo, fordi at den gir kontinuerlig fukt til huden hele dagen. Den skal liksom slippe ut litt fukt hele veien. Og når jeg sier det, så kommer jeg faktisk på hydrahyalserumet fra Filorga, som jeg har snakket om 100 ganger. Den har litt den samme effekten. Nå går vi tilbake til serum, sant? Nå henger dere med her. Den har også litt samme, den er liksom watery. Den har den samme effekten med at den slipper ut gjennom hele dagen. Åh, det er helt fantastisk. Men det gjør denne kremen også. Og jeg er blitt veldig sensitiv sånn for parfymer og sånn. Eller jeg er ikke sensitiv for det. Men jeg ser kanskje ikke helt... Ja, der er han. Vi har han. Jeg ser ikke helt poenget med å bruke det. Fordi at jeg vet at det er et element som tørker ut, ikke sant? Så når jeg kan unngå det, så prøver jeg å unngå det. Og denne her, den lukter egentlig ingenting, så. Forresten så er denne fra Kiehl's her faktisk veldig billig. Jeg tror den koster 270 for en 50 ml. Og så kan du kjøpe en 125 ml bare for 500 kroner. That is cheap. Så den er min go-to egentlig. Og så bytter jeg også, ja nå hører vi den han, med denne her. Kicks 20% vitamin C konsentrat. 8 hour. I tillegg til at denne her gir fukt, så er den også kjempefin mot pigmentflekker. Han reduserer pigmentflekker, og jeg har en del, jeg vet ikke om dere klarer å se det nå, men jeg har en del pigmentflekker faktisk, ja, som jeg ikke er interessert i å ha. Den skal også denne skal også beskytte mot stress. Og i en veldig stresset hverdag, så tenkte jeg at det ville være fint. Og jeg lurer på om kanskje Kicks har sånn 30% på alle hudpleier eller noe sånt. Jeg vet ikke. Så denne her kostet bare 209 kroner nå, faktisk. Og super, super verdt det. Denne er bare 30 ml. Denne her er sikkert 50. Ja. Men denne er jo litt dyrere da. Det eneste jeg stusser over er liksom 20% vitamin C. Altså det kan jo umulig være 20% vitamin C-konsentrat oppi her. Jeg har ingen forutsetninger for å vite det eller for å ane noe om det. Det har jeg dessverre ikke, men... Jeg synes bare det høres veldig høyt ut. Det går jo ikke an, på en måte. Men den er veldig fin for huden. Og jeg elsker den, så that's it. Og så den siste jeg pleier å switche litt med. Eller jeg har faktisk flere jeg pleier å switche med, men i hvert fall det er denne her fra Clarins. Eller Clarins. Jeg hørte noen si Clare. Clare. Og så tenkte jeg bare, det føltes så feil. Så jeg kommer til å fortsette å si Clarins. Hvis du er yngre, så har denne her serien her, My Clarins, den er vel utviklet for de under 30 år, og det er ganske rimelige produkter. Men denne her må jeg helt ærlig innrømme at nå er jeg har bare bitt litt igjen, og når jeg kom sånn halvveis ned i krukken, så fant jeg ut at jeg synes den lukter for mye parfyme. Det lukter så mye at jeg føler liksom ikke at det kan være bra i det hele tatt. Jeg vet ikke helt, jeg er ikke sikker. Nå prøver jeg egentlig bare å bruke den opp. Men den skal også i hvert fall gi veldig, veldig mye fukt. Så jeg switcher litt med den også. Den finner jeg på Kicks. Jeg kan linke forresten alt nedi her. Og dette er ikke sponset på noen som helst måte. Just so you know. Så hvis jeg skal oppsummere det du må gjøre for å få fin og fuktet hud, det er virkelig det første. Kast alt som heter make-up-servietter. Få inn en mild, mild rens. Hvis du renser huden din, og huden er rød etterpå, bare vite at han skal ikke være det. Det er så mange som renser, og så ser du at huden er irritert, du ser at den er rød. Han skal ikke være det. Jeg har gjort det i så mange år og tenkt at, ja, ja, men det er jo bare litt rød, det er sånn man blir. Nei, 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 nei. Hvis du blir det, dropp det, finn noe annet, bruk noe mildt, vær snill og rolig i bevegelsene dine, bruk en rens som fukter. Det hjelper virkelig, virkelig, virkelig. Og nummer to, invester i et godt og godt serum. Det trekker dypere ned. Det er superviktig å bruke serum. Det hjelper ikke å bare lete etter den perfekte kremen. Det ene steget som skal gi deg superfukt.
Det er ikke sånn det funker. Ta og varier litt i kremmene du bruker, fordi at huden kan bli litt mettet, og det er fint å liksom få litt ulike goder fra ulike ting, for det beste fra flere verdener. Og det siste er, det som tørker ut huden er jo selvfølgelig sol. Sol tørker enormt, enormt ut, så bruk SPF, vær forsiktig i solen. Samtidig så er jeg personlig veldig, veldig opptatt av at vi skal være litt i solen, uten solfaktor, uten beskyttelse, og for at vi skal få alle de vitaminene vi trenger. Det er superviktig. For min del så går jeg alltid ut i solen når den er på det sterkeste, for da gir den deg mest vitaminer. Og jeg er der i bare 10 minutter uten noen form for beskyttelse. For det at opptaket skjer utrolig raskt. Sol gir enorme mengder med D-vitamin. Denne tranen, den kan du egentlig seriøst bare droppe. Du får så mye mer av å gå ut i sterk sol i 10 minutter. Og etter 10 minutter, ok, da kan du smøre deg. Da kan du ta på deg alt du ønsker, på med UV-drakten på kidsene og ching-ching. Men kjør på med å bare sørge for at du får faktisk, når du først skal ut i solen, sørg for å få inn den D-vitaminen. For det solbeskyttelse blokkerer, kanskje si dette med sikkerhet om jeg husker rett, men jeg tror det er ca. 80% av opptaket. Kanskje det er mer, I don't know. Så det er viktig å gå, liksom, der også, få det beste av to verdener. Ikke være for lenge i solen uten solbeskyttelse, men vær der bitte litt grann, sånn at du får nok vitaminer til å gjøre deg glad, lykkelig, happy and healthy. Det tror jeg faktisk var alt for i dag. Det var min hudpleierutine for litt sånn tørrere hud som jeg har. Og jeg håper at mine råd og tips hjelper dere også. Det var kjempekjekt at dere ville komme her og bruke litt tid sammen med meg. Ta også følg meg på Instagram på Amalie Melis. Ta og snakk med meg, connect med meg. Det er bare det jeg har lyst til. Jeg har bare lyst til å snakke med dere. Det er derfor jeg lager videoer. For at vi skal være et team. Meg og deg, meg og deg og deg og deg. Vi skal være sammen. Og abonner på kanalen hvis du er ny. Og så tar vi og snakkes igjen når vi har lyst til det. Når vi føler for det. Når vi vil. Ha det!